Ny dag med regn i lufta, og ikke minst knott i lufta. Det var bare en vegg med knott som møtte meg når jeg åpnet teltet nå. Det er noe fint når det er sånt også. Nei, jeg er jo så vinglete, vet du. Det har jeg vært før. Så jeg ombestemte meg. Jeg ber kanoen opp. Og så ser vi hva som skjer. Jeg tar det opp til storfiskkjønnene, eller hva det heter. Så da er det fire beringer, sånn som jeg har sett det. En litt lang nå, så jeg begynner med. Begynner med kanoen. Og så er det tre små da. Og så får vi rigge oss til der en plass. Håper vi kommer før alle de andre. For det er jo vanvittig med telt rundt om her nå. Bak meg så er det en ny en som camper på en holme. Men da kan ikke jeg gjøre noe med. Jeg følger loven, så får de andre gjøre som de vil. Det står skilt der borte også. Så. Men enkelte gjør vel bare faen, så da... Det er ikke jeg. Selv om jeg har sagt det før, det ser så fristende ut å campe på en holme. Spesielt med hunden. Men det får bli en annen plass. Nei, det får hive meg i da. Bedre denne kanoen oppe ved. Denne bratte veien opp der. Jeg var nå heldig med vær i sted. Det var jo tørt på steinen når jeg gikk opp med kanoen. Og det begynte å regne akkurat når jeg var liksom nesten helt oppe. Det var litt glatt når jeg skulle gå ned igjen. Så. Jeg har ofte flaks med akkurat sånne ting da. Da må jeg ta med meg. Men da har jeg pakket leiren. Gjenstår bare å ferdigstille sekken, og så er det å komme seg oppover padler. Satser på at vi finner en plass uten så mye folk. Vi krysser fingrene, tærene og alt. Ja, nå har jeg kommet til kløfttåen, eller hva det heter. Her var det flott, altså. Helt fantastisk. Nå ble jeg heftet, da. Det er jo sånne bu der borte, da. Det er to karer som var inne i. De bydde meg inn på kaffe. Jeg traff på dem i går, også. I H&M ned forbi. Da var jeg der i time og halvannen og preket drit med dem, så det... Meget hyggelige folk. Men det er kjekt å møte sånne folk i skauen. Da er det greit med folk. Jeg blir helt satt ut deg når det er så fint satt her. Det var da jo regnfullt når vi berte opp til denne hånen her da. Nå er det lettere. Det er deilig. Skal jeg bare rett over kanten her. Så er vi med storfiskkjønneren. Der jeg har tenkt å være. Så det... Da skal vi ha oss en hviledag. Det er på tide.
Da er på tide. Ja, da var det storfisk, kjønner han. Det er vakkert. Ubeskrivelig vakkert. Ikke kan jeg se folk foreløpig heller. Jeg får padla litt rundt og se om jeg finner en flott plass. Det er sikkert mange av de. Fant jeg en fin etablert leirplass her. Jeg padlet litt rundt i vattnet her. Jeg har ikke sett noen folk enda. Så foreløpig så er jeg jo alene da. Da var jeg jo i jorden når jeg slo leir. Men det ble jo ikke sånn til slutt. Jeg satser på at jeg blir litt mer alene her. Jeg ligger liksom fint her i forhold til og gå videre i morgen hvis jeg skal ha en dagstur videre. Takk sammen med min andre turmatpose på 6 dager på tur. Det er ikke så gale. Det har vært så varmt at jeg nesten ikke har hatt matlyst. Jeg etter polarbrød da. Jeg etter deg opp før det blir dårlig. Jeg har jo 7 dager igjen. Så det er greit å få unna deg polarbrødene. Dette merket her synes jeg er knallbra. Nå er ikke jeg sponset på noen sånn helst måte da. Men er det kanskje fordi at jeg har etet det så lite at det er godt. Det har stort sett gått i Real og noen andre merker opp gjennom årene. Men da har jeg ikke etet så mye av. Nei, så begynte det å regne igjen, ja. Ja, ja. Du slett, Nolabern.
Det er hardt å være på tur med matfar. Du er flink. Ja, du er kjempeflink. Stort sett. 80% flink. Det er bedre enn meg. Jeg er bare 70% flink. Max. Ja, der hadde jeg leir i sted. Nå skal jeg ha leir her. Der jeg var i sted, så var det, kom det plutselig en hel haug med folk. Det ble jo rene campingplassen rundt meg. Nærmeste teltet var, ja, 20 meter, maks. Så da ble litt for nærgående for meg. Så da pakker jeg sammen, og så etablerer jeg med ny camp her. Den blir ikke like flatt her da, men da bedre da enn å være omringet av folk. Ja, da har jeg fått etablert ny leir. Det er andre gangen da på denne turen her at jeg har dobbeltbukket leirplass. Den første gangen var jeg nede med Roasten, når jeg skulle... Jeg ble møtt av motvinden og måtte snu, og så roet vinden seg på kvelden, og da bare padlet jeg inn til Gisle Håen, eller hva det heter. Jeg bare satser på at det ikke kommer en hel bøling nå med folk som skal bo rett bak meg her. Det er jo kjekkast å være i fred. Det er jo greit nok da at de... Jeg har sett opp telt i nærheten, men det var noe litt veldig varmt. Og litt mange. Da har jeg hatt meg en sånn her ringerunde hjem til familien. Egentlig kona mi og farmen. Formen å passe ungene mine. Så. Jeg har ikke hatt dekning på noen dager. Så det er greit å, få preka med dem litt av og til. Den blir litt tullet i hovedet hvis den går for lenge uten å få sagt ifra at den har det bra. Så jeg ser så sinnssykt frem til hviledag i morgen også. Vi må se hva da dagen bringer. Det hadde vært gøy å komme seg litt lenger opp i vassdraget. Tatt en dagstur med kanoen. Prioritert litt fisking også, kanskje. Men for så. Men foreløpig så har jeg ikke fått noen nye teltnaboer heller. Så. Her får jeg være i fred foreløpig. Så. Får vi se hva kvelden bringer. Nå er klokka 9:30. Nå kan det enda skje.